når ferske lærere ikke får den oppfølgingen de bør få, og når kommunene ikke tilsetter så mange lærere som de bør, hva gjør vi da? Lar vi kommunene bestemme, slik regjeringen vil? Eller tvinger vi gjennom nasjonale krav, slik KrF vil? Som vi har hørt denne morgenen, får mange nyutdannede lærere ikke rettleding, selv om kommunene og regjeringen har hatt avtale og mål om dette i årevis. Det er 20 år siden det startet forsøk, og for 7 år siden trådte en avtale mellom kommunene og staten i kraft med mål om at alle nyutdannede pedagoger snart skulle få rettleding for å døyve det som i skolen blir kallet for praksissjokket. Kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen, et ja-nei-spørsmål først. Har du som mål at alle nyutdannede skal få en rettleder eller en mentorordning? Ja. Hvorfor er det lurt? Jo, for det læreryrket, altså for det første burde alle nye arbeidstakere alle steder bli tatt imot på en god måte, men læreryrket er nok også litt spesielt. Fordi hvis du ser for deg en sykepleier som starter på en pleieinstitusjon, så vil det være mulig å legge opp arbeidet sånn at de mer avanserte oppgavene, de fases man inn i, men som lærer så blir man kastet ut i den aller mest avanserte oppgaven med en gang, hvis vi møter med elever i et klasserom. Og det tilsier at det er ekstra viktig å ha en god praksisordning i skolen. Så da er du ikke nøyd da med at 4 av 10 nyutdannede ikke får dette, og at mange får det svært sjeldent? Nei, jeg er ikke fornøyd med det. Og jeg mener også at vi kan gjøre mer, eller ikke bare kan, jeg mener at vi bør gjøre mer, at staten burde gjøre mer. Men det betyr ikke at jeg er for at staten skal overta hele ansvaret som kommunene har i dag. For vi har allerede hørt til at du ikke vil gjøre som pedagogstudentene til klord for å innføre en nasjonal obligatorisk mentorordning. Hvorfor ikke det? Det er flere grunner til det, men den aller, aller viktigste, det er at selv om det kan være fristende i hver enkelt sak å si at nå skal vi bare frata kommunene ansvaret og la staten ta over, så mener jeg at det gradvis underminerer det som er kanskje det aller viktigste for at vi skal få enda bedre skoler hvor elevene lærer mer, nemlig lokale skoleeiere, lokale politikere, lokalt ansvar som kan følge opp og styre politikken. Dagrun Eriksen, nestleder i KrF. Vi har altså hørt dette kravet om lovfestet nasjonalordning. SV har liggende inn et forslag om dette som snart kommer opp i Stortinget. Hva vil KrF? Vi hadde allerede i statsbudsjettet for i år, i vårt alternative budsjett, innen en obligatorisk mentorordning, og det er en sak som vi har kjempet for i mange, mange år. Jeg husker veldig godt Kristin Halvorsen som utdanningsminister og KS når de fikk denne avtalen om veiledning på plass. Det var også etter at KrF presset hardt på for å få til en obligatorisk mentorordning. Nå skulle alt bli så mye bedre. Hovedproblemet med denne er ikke det at det er kommunene som har ansvaret. Hovedproblemet er at her ligger det ingen struktur på bordet som gjør at dette blir ordentlig gjennomført. Det er en frivillig ordning. Lærere har masse oppgaver, og dette skal de gjøre i tillegg. Ok, men hvis frivillig er problematisk, betyr det at dere vil gå helt til å lovfeste dette sånn at kommunene må? Ja, vi vil innføre en obligatorisk mentorordning for alle nyutdannede lærere, men det betyr også at vi vil legge... Obligatorisk betyr lovfestet, ja, sånn at kommunene må. Ja, en måte å gjøre det på er å lovfeste den, men det aller viktigste er at man da også må legge penger på bordet. Vi mener at man kunne få frikjøpt tid, både for undervisning, og både for den som er mentor og den som skal bli mentorert med 20%, sånn at dette blir gjennomført. Nå er det en litt sånn frivillig fadderordning. Det er ikke god nok struktur. Vi mener det må ta en mye større innsats. 33% lærere forsvinner ut etter dette praksissjokket og ikke ønsker å jobbe i skolen. Det har vi ikke råd til. Er ikke det å kaste bort penger som samfunn, Isaksen? Ja, altså, det er jo ikke bra nok når så mange forsvinner ut av læreryrket, og praksissjokket er etablert. Nå er det for øvrig verdt å nevne da, at det er nok ikke sånn at det er veldig mye flere som forsvinner ut av læreryrket enn andre sammenlignbare yrker, men det er allikevel for mange, for vi trenger flere lærere i skolen. Så spørsmålet blir jo, hvor langt skal man gå i at staten skal ta over en ordning som jo er i kjernen av det man må kunne forvente av en arbeidsgiver? Jeg mener at KrF har et veldig godt poeng når de sier at den avtalen som ligger i dag, som den rødgrønne regjeringen inngikk, det er en slags intensjonsavtale og kun frivillig, og det er veldig få rammer rundt det. Så jeg mener at staten skal gjøre mer enn vi gjør i dag. Det kan også være aktuelt å bruke mer penger på det. Vi jobber med en strategi nå som kommer i løpet av en månedstid, hvor også praksisordningen kommer til å bli omtalt. Men det er noe annet enn at staten skal gå inn og i praksis ta over en av de helt selvfølgelige oppgavene som enhver arbeidsgiver har, nemlig å
legge til rette for de nye ansatte. Men Isaksen, det finnes da mange statlige krav som en arbeidsgiver må oppfylle. Hvorfor det så problematisk på dette da? Ja, det som er problematisk er at summen av alle de tingene vi lover nasjonalt og forventer at, eller tar ansvaret fra kommunepolitikere og overfører det til oss i stedet, gjør at vi gradvis underminerer muligheten for lokale politikere som er mye nærmere de valgte i sin kommune enn det vi er, til å prioritere, til å kunne veie forskjellige hensyn opp mot hverandre, til å lage lokale løsninger også. Og så er det jo en siste ting i dette også. Jo, men la Grønne Eriksen ta det. Du vil ikke underminere lokalpolitikere. Nei, men jeg mener det er statens ansvar, og det er kunnskapsministerens ansvar å ha de best mulige lærerne. Derfor har han ansvar for utdanningen, hvordan den er gjennomført, hvordan den skal være. Han holder på å jobbe nå med master. Der handler det om å få mer praksis inn, at det sjokket med å komme i klasserommet blir mindre. Jeg er litt bekymret for det som kommer frem, at det blir for mye teori og for lite praksis, men det gjenstår å se. Men det vil også si at hvis du da snur det litt, i stedet for å si og tenke at dette er første året som arbeidsgiver har ansvar, så burde dette være... kunne ha gjort det, og med å få til en obligatorisk mentorordning, hvor du får frikjøpt tid, hvor det ikke blir en slags frivillig fadderordning, så vil du kunne se på dette som sånn som legerne, de har et turnusår som de må ta først, før de er ute ordentlig legestand. Her vil du kunne gjort det, og det ville gitt en mye større trygghet, pluss at du kunne vært et godt seniortiltak for alle de lærerne som forsvinner ut. Hvis de kunne få noe redusert undervisningstid, gå inn som mentorer, så hadde du fått dette genialt. Det finnes et potensial i Stortinget for et flertall for obligatorisk ordning. Vil dere påføre Isaksen et slikt flertall? Nå skal ikke jeg foregripe hvordan komiteen kommer til å ende, men står det om en obligatorisk mentorordning, så har vi vært klar på dette i lenger enn 7 år. Vi har en liknende problemstilling i diskusjonen om lærernorm som snart kommer opp for Stortinget etter et forslag fra nettopp KrF. Det handler om å lovfeste en maksgrense for gjennomsnittlig elevtall per lærer på en skole. Hvorfor er det lurt, Eriksen? Vi har sett at når det gjelder lærertettheten, særlig for 1. til 4. klasse, så har det en kjempegod effekt for de svakeste elevene. De skolene som har prøvd det, viser at man trenger å bruke mindre spesialundervisning når elever blir eldre. Det å være 2 lærere i klasserommet, det gjør at du kan få mye mer tilpasset, og det som alle har snakket om i mange år, tidlig innsats på en ordentlig måte. Og da har vi også sagt, skal du gjøre det, så må du også ha en lærernorm for de litt eldre elevene, sånn at ikke du bare får en forflytning av lærerne og lærerressursene fra de eldre elevene. Så Bjørnar Isaksen, i budsjettavtalene med KrF har du anerkjent deg poeng om å sikre lærere til småskolen, men så er det jo rapporter på at pengene kanskje ikke kommer helt fram til klasserommet. Hvorfor ikke sikre dette gjennom en norm? Altså, det er 2 ting her. For det første så er jeg helt enig i at det er all grunn til at du skal ha flere lærere og sette inn flere lærere på 1. til 4. trinn. Det ligger delvis i lovverket i dag, men vi har jo også varslet at vi ønsker en forsterket plikt for skolen til å gi ekstra opplæring til elever som sliter med for eksempel å knekke lesekoden. Da trenger du også ekstra lærere til det. Problemet med det Kristelig Folkeparti og SV og andre partier foreslår, det er at vi fører til 2 ting, for det er at det er en regel hvor du bestemmer nasjonalt hvor store klasser skal være, for å si det litt enkelt. Det vil føre til 2 ting i en by som Oslo for eksempel, og andre storbyer, så vil det føre til en helt systematisk overflytting av lærere og ressurser fra skoler på østkanten, hvor elev, for eksempel 80% minoritetsandel, mange med elever med innvandrerbakgrunn, til vestkanten. For det vil ikke lenger være mulig lokalt å si at den skolen, der har vi ekstra utfordringer, da setter vi inn ekstra ressurser. Det andre, det er at man må jo se for seg at man ønsker at dette skal gå, og da pengene skal gå først og fremst til de kommunene som har store klasser. Og hvor er det? Det er ikke Distrikts-Norge. Det er ikke stort sett småbyer og tettsteder rundt om i Norge. Det er alle de største byene, så dette vil være en svær overføring rett inn til de største byene i Norge. Og så kan man jo stille seg, bare et siste poeng, kan man stille seg spørsmålet. Er det i de største byene i Norge at vi har de svakeste skoleresultatene? Ok, dette er elendig distriktspolitikk, da med andre ord, Dagrun Eriksen. Nei, dette viser jo at distriktene gjør veldig mye godt, fordi de har klart å holde en høyere lærertetthet enn man kanskje har klart i byene. Og da kan du utvatne det. Men
ditt forslag? Nei, fordi at det med, nei, for du vil jo ikke flytte der. Altså, man vil bare komme godt ut med folk ekstra innsats nå. Men det jeg synes litt problematisk med argumentet her, at også svake elever på vestkanten trenger økt lærerressurser, også svake elever i byene. Dette vil gi en stor sikring på det, og jeg tror alle som har sett klasserom med små elever, en lærer som skal håndtere alt dette, skjønner at dette er en god ordning, og da trenger de litt puff fra staten for å få det til. Takk til Dagrun Eriksen og Torbjørn Røe Isaksen. Diskusjonen om lærernorm den kommer garantert flere ganger fram mot valget.